Hei. Velkommen til portalen, og velkommen til film 2 i denne serien om strategi og strategihuset. Jeg heter Ingrid Vibe, og skal i den filmen her konkretisere litt mer etter det Sten Anne gjorde i film 1, som dere også kan se på. Det vi skal snakke om er jo for det første hvordan vi konkretiserer strategi og strategibegrepet. Vi skal også snakke litt om hvorfor vi trenger strategi og et strategihus. Og så skal jeg konkret gå gjennom det her strategihuset og hvordan vi tenker rundt det som en metode for å jobbe ut gode strategier. Og så mot slutten av filmen så skal jeg si litt grann om hva som kreves for å realisere strategier. Og også hvordan vi jobber sånn at strategien blir robust og lever. Og da er det første punktet vi skal jobbe med, det er hvordan vi konkretiserer strategi og strategibegrepet. Strategibegrepet. Strategi, det handler om å legge så gode planer at vi faktisk kommer i mål med dem. Og strategi, det handler om å gjøre de rette tingene i en uoversiktlig verden, og en uoversiktlig omverden som vi tror at dere i barnevernet jobber i. Og så handler rett og slett strategi om langsiktig, fremtidig tenkning. Og hvorfor trenger vi det her da? Hvorfor trenger vi å se fremover? Hvorfor trenger vi en strategi? Og hvorfor trenger vi det her strategihuset som vi vil vise dere etterpå? Vi tenker at grunnen til at man lager en strategi, det handler om å forbedre samhandling i en organisasjon. Det handler også om å forbedre strukturer. Det handler om å forbedre koordinering. Og det handler om å forbedre praksis. Og vi tror at alt dette til sammen, det gjør at dere får en god eller en enda bedre barnevernstjeneste. Og hvis vi fortsetter å rulle på det her, hvorfor da? Hvorfor trenger vi strategi, og hvorfor trenger vi strategihuset? Så tenker vi at begrepet strategi, det brukes jo generelt som en beskrivelse på gjennomføring av planer med sikte om å nå noen helt bestemte mål og målbilder. Strategi handler dermed om å lage en så konkret plan at man faktisk kommer i mål med målene sine. Og strategien gir både leder og ledere en mulighet til å strukturere en gjennomføringsplan sånn at man når sitt målbilde. Og hva er det? Hva er de her strategiske veivalgene og sentrale strategispørsmål som vi tror at en strategi bør inneholde? Og da har vi laget en sånn fempunktsliste her da. For det første så tror vi at det er viktig at man vet hva man ønsker å oppnå. Og så tror vi også at det er viktig at man har oversikt over hvilke ressurser og kapasiteter og ferdigheter vi trenger. Og så tror vi også at det er viktig å ha oversikt over system og strukturer som man trenger. Og så tror vi at det er viktig at vi har oversikt over hvordan man samhandler og hvordan man koordinerer seg for å få det til. Og så tror vi at det er viktig at man har oversikt over hva som trengs av ledelse og hvem som skal gjøre hva. Og hvis man har på en måte det her på plass da, i denne strategiprosessen, så tror vi at det er større sjanse for at man havner i mål. Og da er vi på det her strategihuset, og det er første gang man ser det, så kan det virke litt komplekst. Men vi tror at hvis dere bruker det her strategihuset som vi presenterer for dere, og som vi også vil konkretisere med et eksempel i det som vi kaller film 3 her, så det kan jo være en tips å se etterpå, så tror vi at det her bruken av strategihuset, det hjelper dere i å systematisere denne strategiprosessen. Og da har vi en modell som ser ut som et hus, og derfor så kaller vi det strategihuset. Og på toppen, og det viktigste som man må ha på plass når man skal begynne å jobbe med en strategi, og det her strategihuset, det er jo det at man har en tydelig visjon, en misjon på en måte, et tydelig hvorfor for tjenesten. Og vi tenker jo at denne visjonen, den definerer på en måte denne overordnede, optimale fremtiden, og retningen på hvor man skal. Og misjonen er jo på en måte beskrivelsen av hva på en måte tjenesten skal være med å bringe fremover. Og så tror vi, hvis dere ser de her gule punktene,
at man også må ha det klart på de her overordnede målsetningene. Om det to eller det tre, sånn som det står her, det jo litt opp til hver tjeneste. Og her har vi valgt en modell der man bruker to hovedmål. Og da jo på en måte de tydeligste overordnede målene som man ønsker å ha i en strategiperiode. Og så går vi enda lenger ned, og da ser dere at det står hovedstrategier. Og det jo på en måte, målene jo på en måte den fjelltoppen dit vi skal, det vi skal få til. Og strategien som kommer under, det jo på en måte veien vi tenker at man må gå for å komme seg til de her hovedmålene. Og vi har valgt ut fem i det konkrete eksempelet her. Fem veier, fem viktige strategier for å komme seg til på en måte, den fjelltoppen som målene er. Og hovedstrategien det jo på en måte prioriteringer, eller strategiske fokusområder, som på en måte skal sikre denne måloppnåelsen. Og jeg bruker da denne analogien med at målene det er fjelltoppen, og strategien det på en måte veien vi må gå for å komme oss dit. Og det gjøres jo helt ned på en måte til konkrete handlingsplaner. Så under hver av de her strategiene så vil du jo igjen ha tiltaksplaner som gjør at det er større sjanse for at man kommer i mål. Så ser dere nederst da, som på en måte grunnmuren i det her strategihuset, så tenker vi også at det viktig å ha det på plass i forhold til et verdigrunnlag. Vi tenker at det kan være lurt å ha en lederplattform, eller i hvert fall på en måte noe konkretisering i forhold til hva som skal til på ledelse. Og vi tenker også at det viktig å ha gode strukturer og på en måte en kultur som understøtter den strategien som man skal få til. Så det her, som sagt, så det film 3 da, som både Stenonni som hadde film igjen skal ha. Så vil vi lage et konkret eksempel og på en måte prøve å hjelpe dere igjennom og forstå litt mer av strategien. Og vi tror jo på en måte, sant, det vi jo litt redd at en del strategiprosesser, de blir på en måte mer en prosess enn at det blir en gjennomføring. Og det jo her ser dere igjen det her analogien med den her fjelltoppen, da, sant, at vi tror jo at først, sant, når du har startet med visjonen som på toppen av strategihuset, så tegner du jo på en måte opp kartet. Og så jobber du med mål, som på en måte de tre målene som man setter seg, eller to målene, som på en måte man finner ut hvor det man skal hen. Og så det jo de her strategiene, der du bestemmer deg hvilke veier du skal gå for å nå målet, og så det jo noe med å på en måte tune inn og jobbe med gjennomføringen. Og vi tror jo på en måte for å komme i mål, sant, så må du hele tiden ha tilbakemeldinger, du må ha oppfølging, du må ha struktur, du må ha rammeverk, og du må ha på en måte en ledelse som ikke gir seg. Og du også må på en måte ha en kultur og noen verdier som med å hjelpe deg og bringe deg fremover. Og hva kreves da for å få til det her? For vi jo på en måte skrekken vår med, som jeg nettopp sa, jo det her at strategien den havner i en skuff etter at de er ferdig. Og at det ikke blir førende for tjenestens arbeid. Og hva som skal til da, for at det blir sånn at den blir en viktig del av det dere skal gjøre fremover, og ikke havne i denne skuffen. Og da jo på en måte, enda på en måte en foil her da, som sier noen ting om hele prosessen. Og vi tror jo det her liksom kjernepunktet, det handler jo om å holde strategien levende, også etter at man ferdig med strategiarbeidet. Og det sånn at omverdenen endrer seg, så må strategien endre seg. Selv om man har sett en strategiperiode, som for eksempel 2 år. Og vi tror jo hele tiden, sant, at man må ha denne diagnosen, sant, hvis dere ser helt til venstre i modellen her. Hvor det vi i dag? Og hvor det vi skal? Og hvordan kommer vi oss hit? Og så må man tune inn og evaluere hvordan vi presterer, og hvor vi på vei hen, og hva det vi gjør. Å ha denne diagnose, fremtidsbildet, handlingsplan, gjennomføring, målstyring, oppfølging. Vi tror at for at det skal være en levende strategi, så tror vi at det her prosesser som man må ha gående hele tiden. Selv om man i perioder jobber ekstra med strategi da, og setter opp et strategihus, så tror vi denne både evalueringen og gjennomføringen av handlingsplanen, det på en måte en levende prosess. Og skjer det noen ting, enten rundt tjenesten, i kommunen, eller sentralt, så må på en måte det tilpasses. Sånn at man hele tiden kjenner på om man gjør de riktige tingene. Om man gjør de riktige tingene riktig. Og at vi på en måte holder oss til det som vi har planlagt, eller om det må justeres.
Og så har vi jo foretaksmodellen, som Ronny snakket om i film 1. Og vi tror jo på en måte at for å nå, komme i mål da, med strategiarbeid, så er det jo på en måte at må man holde alle de her prosessene og alle strukturerne i foretaksmodellen oppe. Og det kommer vi også tilbake til i film 3. Så vi tror at det her handler om ledelse, det handler om samhandling, det handler om koordinering, og det handler om å ha det her fokuset på profesjonalisering. Og vi tror på en måte at hvis man har gjort et godt arbeid med å bygge seg et godt strategihus, et robust strategihus, så kommer man i mål. Det dere kan gjøre etterpå nå er å søke opp film 3, der både jeg og Sten-Anne er, og der vi vil lage et case og konkretisere arbeidet med både foretaksmodellen og ikke minst strategihuset. Så da takker jeg for meg, og så ses vi.